Da er det bare å si god morgen og velkommen til dette webinaret som skal handle om lokale bygg og klimarehabilitering framfor riving. Klokka er 9 og vi holder på til klokka er 10. Og hjertelig velkommen til alle som har meldt seg på fra Finnmark i nord til Agder i sør denne gangen også. Og tusen takk også til innlederne som kommer for å gi oss kunnskap. Og det er KBN som er den norske statskommunalbanken, og så er det da Norsk Klimastiftelse, som er Norges grønne tankesmie. Det er vi som samarbeider om dette webinaret, som en del av prosjektet Klimarisiko og kommunene, som vi startet sammen i 2018. Og formålet med det prosjektet er rett og slett enkelt sagt å bidra til kunnskap om hvordan klimaendringer, strengere klimapolitikk og teknologiutvikling kan påvirke både økonomi og aktivitet i kommunene. Og prosjektet henvender seg til nøkkelpersoner i kommunene, enten det da er folk som jobber i kommunen. Det kan være lokalpolitikere og lokalt næringsliv. Og derfor er vi glad for at veldig mange har meldt seg på her i dag og følger dette webinaret. Et tema som vi har blitt oppfordret til å ta opp, det er dette med bygg i kommunene. Og i norske kommuner så bygges det jo veldig mye, både via det lokale næringslivet og kommunene, enten det er da kulturhus, bibliotek, det kan være svømmehaller, og det kan være barnehager, skoler og næringsbygg og mye mer. Men skal man nå klimamålene, så må man jo kutte utslipp i bygg- og anleggssektoren år for år. Og for å nå klimamålene, så må det spares energi og kuttes utslipp nær sagt høyt og lavt så fort som bare det. Så da blir spørsmålet, hvor store CO2-utslipp kan spares ved å rehabilitere framfor rive og bygge nytt? Og hvordan kan rehabilitering framfor riving kunne slå ut rent økonomisk? Og hva med alt avfallet som kommer enten bygger nytt eller man river? Hvor blir det av? Og hvordan står det til med utslippene knyttet til avfallet? Det er noen av spørsmålene som vi stiller her i dag. Og hvis dere som har meldt dere på og ser på har lyst til å stille spørsmål, så kan dere skrive det inn i Q&A-fanen. Så prøver vi å hente inn noen av spørsmålene underveis, og noen av innlederne vil også svare skriftlig. Første innleder i dag, det er Anne Solgaard, som jobber i Grønn Byggallianse, en medlemsforening for virksomheter fra bygg- og eiendomssektoren, og som da jobber for at hensyn til miljø og bærekraft skal bli det selvfølgelige valget. Og tema for Anne Solgaards innlegg, det er tenk deg om før du river. Vær så god, Anne. Tusen takk, Anne. Og tusen takk til Norsk Klimastiftelse for å ta opp dette temaet her, som er det mest spennende og den laveste, synes jeg da, og lavest hengende frukten for å få til kutt i klimautslipp. Jeg representerer da 330 medlemmer fra hele verdikjeden innenfor bygg og eiendom. Mange av dem svært fremoverlente og veldig utålmodige for å få til endring. Det er veldig store tals lov, så kan jeg bare minne om at 80% av klimafotavtrykk for bygg, det bestemmes i designfasen. Og for byer så representerer vi da, byggene i byer bruker 70% av naturressursene, produserer 50% av avfallet og 80% av klimagassene. Dette var da tall som ble trukket frem i EUs handlingsplan for sirkulær økonomi. Det er greit å ha som et bakteppe når jeg nå dykker ned i litt klimatall for bygg i Norge. Bygg representerer kanskje små utslipp hvis du ser på det sånn isolert sett. Altså da er det, eller bare for bygget, for da tar vi bare inn fra byggeplassarbeid og fossil oppvarming av selve bygget. Men, som dere skjønner, så er det jo, så påvirker byggsektoren også utslipp fra prosessindustrien, fra transport og fra energi. Og ikke minst og fra prosess, og da ser vi da på materialutslippene, og det er de jeg skal dykke litt grann, mer inn i. Tilsammen så representerer bygg og anlegg 16% av norske utslipp. Mye av dette importerer vi. Det er den 6,4 som dere ser utslipp fra utenlandsk import. Det er primært materialer. Så her har vi en del å spare ved å begynne å tenke
en rehabilitering, som jeg kommer inn på, men også ombruk. Fordi da vil vi kutte utslippene med mellom 90% og 99% allerede her, hvis vi da ombruker. Utslipp i Norge, 6,1 millioner tonn. Nei, ikke tonn, men 6. De er da, 70% av dette er fra nybygg, og 30% av eksisterende bygg. Så nå begynner du å se tegninga. De 70%-ene er representerer da kun 1-2% av bygningsmassen vår, altså som vi bygger nytt hvert eneste år. Jeg slenger veldig mye tall i hodet på dere nå, dere kan grave, gå inn i dette her etterpå, men jeg mer for å gi dere et bilde på hva vil det si når vi da velger å ta vare på bygg fremfor å bygge nytt. Vi sparer mye. Så fordi jeg er så opptatt av, og bakteppet her er egentlig sirkulær økonomi, og det at vi tar vare på eksisterende bygg. Og da må vi også sørge for, hvis vi river, så taper vi. Så betyr det økt utslipp med en gang. Så 40% av rivet anleggsavfallet vårt er fra, rett fra riving. Det representerer ca. 20 000 bygg i året. 36% av avfallet kommer fra nybygg, og mye av dette her er overskuddsmaterialer, så det kan vi faktisk selge igjen, eller det kan brukes på nytt i enten nybygg eller i et rehabilitering. Og så har vi da 25% som er resterende, som er fra avfall ved rehabilitering. Og for å ta det ned på liksom det helt konkrete, så representerer da ett, hvis vi river ett enkelt middelstort kontorbygg, utslipp fra ca. 5000 bensinbiler, og det er da bensinbiler mens de kjører, så ikke selve, ikke produksjonen av bilen, men bilen i drift. Og du trenger ikke å huske noe av dette her, annet enn bakteppet på at det å bygge nytt betyr svært store utslipp, fordi vi da bruker nye materialer som ofte kommer fra utlandet. Vi påvirker også, vi får utslipp gjennom transportmønstre rundt selve byggeprosjektet, og vi får utslipp som gjennom det at vi kaster bort verdifulle ressurser, som, fordi det, vi får mer avfall. Så derfor er målet at vi da må rehabilitere fremfor å bygge nytt. Vi må satse på ombruk og materialinnvinning dersom vi må rive eller vi må endre store ting ved bygget. Og når vi skal bygge nytt, eller også når vi rehabiliterer, så er det det å tenke på at kan bygget demonteres, sånn at vi ikke at vi legger til rette for fremtidig ombruk. En av utfordringene vi har i dag er jo at bygg i dag ikke er bygget for og demonteres, ergo er det vanskelig å ta dem fra hverandre og sikre at du kan få brukt materialressursene best mulig fremover. Dette var bakteppet som gjorde at vi for halvannet år siden utviklet veilederen Tenk deg om før du river. Og eksemplene jeg trekker frem nå er fra denne veilederen. Her, dette er egentlig en myteknuser. Vi tok for oss 5 hovedmyter, og den viktigste her er at det er mye dyrere å rehabilitere fremfor å rive og bygge nytt. Men det er mitt spørsmål, og det er spørsmålet vi også stiller i veilederen. Hva vil det si? Hva er dyrere? Og hva er det vi da dytter inn i det regnskapet for hva som er dyrere? Jeg begynner med et eksempel på et Norges største ombruksbygg som nå står ferdigstilt. Det heter nå Spaces Tullinløkka. Jeg gleder meg veldig til vi skal flytte inn her om en måned. Og det er rett og slett, her har de fått til 80% ombruk. Men med det også så kan du tenke, her er det en veldig store kutt i klimagassutslipp, fordi man har vært på skattejakt i hele Oslo og forbi, og blant annet med hulldekket fra regjeringskvartalet, som dere sikkert har hørt om, fra kjølebaffler, fra andre prosjekter, de vi har hentet fra Dronning Eufemias gate. Så her er det mye gull som har fått nytt liv og forlenget liv, rett og slett fordi man har tenkt ombruk.
En måte, et annet spennende prosjekt som vi ikke trekker frem veilederen, men det ikke så, men det dette Mustad-Lilleakerbyen, hvor de nå skal gjøre en regneøvelse. Fikk lendager i Danmark til å regne ut den økonomiske materialverdien på de materialene de har i eksisterende bygg. Nå er nesten da 1,5 milliarder kroner som de materialene representerer, så sier det seg selv at her er det en del å spare ved å kunne bruke så mye man kan av disse materialene på nytt i VN gjenoppbygging eller en total rehabilitering av området. Et råspennende prosjekt som er i Trondheim er dette KLP eiendomsbygg som er faktisk en ble BREEAM Outstanding. Her tok de vare på bærekonstruksjonene og sørget for at og ved det kuttet utslippene med ca. 60%. I tillegg så hadde man, fordi man gjorde en grundig risikoberegning tidlig i prosjektet og så på helheten i prosjektet, så klarte man å prosjektere på en måte hvor ikke alle trengte å flytte ut. Det er ofte så sier man at det å rehabilitere koster veldig mye mer enn det å rive og bygge nytt, som jeg sa. Men det kommer an på hvordan du regner, fordi nå begynner for eksempel banker, investorer, myndigheter å etterspørre klimagassregnskap. Og et rive- og nybyggealternativ vil få høyere utslipp enn en rehabilitering. Og dette er et regnestykke som kan påvirke lånebetingelser og investeringsvilje, og kanskje også etter hvert rive- og byggetillatelser fra kommunene. Det ved en nennsom rehabilitering så kan også leietagerne ofte kunne bruke bygget mens arbeidene pågår. Noe som kan bety økte leieinntekter sammenlignet med rive- og byggealternativ. Så på dette KLP-bygget så ble det reduserte de ekstreme klimagassutslipp i tillegg til at de fikk et av de absolutt beste byggene som vi i dag har, fordi det finnes kun 5 BREEAM Outstanding bygg i Norge. Så. Det er jo en utslipp til materialbruk er minst like stor som for energibruk gjennom livsløpet. Fordi en myte man ofte ser er at det går ikke an å få rehabiliterte bygg til å ha like lave utslipp som nye bygg, fordi man blir for store lekkasjer, altså blir høyere driftskostnader. Men hvis vi bruker, selv om vi bruker mye mer energi i, eller kan bruke noe mer energi i drift, så vil de totale utslippene sjelden bli lavere ved å rive og bygge nytt med et mer energieffektivt bygg. I Norge så har vi en energiforsyning med lave klimagassutslipp, og så derfor så har materialutslippene ekstremt stor betydning for oss når vi skal regne frem dette. Fredrik Selmers vei 4 i Oslo er et eksempel på en rehabilitering der det, som har lønt seg veldig i klimaperspektiv. Blokkene var fra 1982, og her ble grunn- og bæresystemer gjenbrukt, og mye av arealene er koblet til det eksisterende. Altså grunnarealene er bevart. Det ble brukt lavkarbonbetong, og det ble etterisolert i kjeller og tak, og fasaden ble her skiftet. I tillegg ble det brukt resirkulert materialer, altså resirkulert stål. Så man har da kombinert både dette med å ta vare på grunnkonstruksjon
og bruke gode materialer som inneholder resirkulert innhold når man skulle ha noen nye materialer inn. Denne tabellen kan være greit å ha i bakhodet, for her viser det at kanskje opp til 50% av utslippene i forbindelse med materialer er forbundet med grunn og fundamentering. Så kan man bevare disse, vil du også kunne bevare eller redusere utslippene ved, ved bygg. Men her er også mange flere muligheter. Dette her, en annen myte som vi ofte ser er at gamle bygg er for lite, de er ikke arealeffektive. Det finnes ikke mulighetsrommet, så du får ikke, og de er ikke fleksible nok, fordi at men da kan det være muligheter som du kan bygge på, sånn som i dette eksempelet fra Nederland, hvor man har bygget på to etasjer med i trekonstruksjon på toppen av et eksisterende bygg. Bygget er både BREEAM Excellent og har blitt WELL sertifisert, som WELL er da en standard for helsefremmende bygg. Så det er best i klassen både på helse og innenfor alle miljøkvalitetene. Det er utrolig inspirerende. Det er da bygget også med tanke på demontering og fleksibilitet, slik at man kan skyve rundt hvis, det, hvis bygget har fremtidig andre behov enn det det er lagt til rett for nå. En annen myte som vi ofte hører er både at inneklima ikke kan bli ivaretatt i gamle bygg, eller at det er for, og det, og at det er for mørkt. Det er mange måter å løse det på. Man kan åpne fasaden gjennom å legge inn større lysåpninger. Man kan tenke rytt rundt ventilasjon. Og dette bygget på altså Nordsæter skole er et superinspirerende bygg, der de har åpnet inn i gangene, altså, for de hadde, det var en klassisk mørk skole fra 60-tallet, hvor de har fått lysåpninger, altså lyssjakter inn, i, så gangene har blitt åpne, du har fått endret på takhøyden flere steder der det har kunnet gjøres, og de har lagt inn nytt ventilasjonssystem. Alt i alt en blitt en veldig god skole, og det var en, ja, ikke at jeg ønsker meg tilbake på skolebenken, men den var, det var et inspirerende bygg å få lov å besøke. Det er for noe tid tilbake. Så her er de 10 tingene som vi har gått gjennom i veilederen, og som du gjerne kan tenke på nå, når du, om du vurderer riving av et bygg som ikke møter dagens krav. 1. Må du rive noe eller hele bygget, så må du i hvert fall ta vare på materialene, fordi det er sparte utgifter fremover. Tenk risiko. Er det flere ting enn bare den kosten i dag? Hva med klimagassutslipp, som jeg snakket mye om nå? Hva med kravene fra myndighetene? Hva med behov for nye arealer, hva med leietakere, dersom det er det du har, kan du få til en ensomme muligheter der hvor alle mulige faktorer kan bli ivaretatt. Ofte vil det inkludere å ta vare på det bygget du har. Redusere klimagassutslipp, det vil si ta vare på materialene. Og ja, du kan miljøsertifisere bygget. Ved en total rehabilitering så kan du BREEAM Nord sertifisere eller Svane. Og dersom du har en mindre rehabilitering kan det BREEAM New sertifiseres. Så det er ikke, det er ingen hinder. Du kan bygge på eller til. Du kan rive skillevegger. Du kan endre innvendig konstruksjon. Du kan endre fasade. Så det er veldig mye du kan gjøre. For det aller viktigste å ta vare på er gjenbruk, grunn- og bærekonstruksjon. Og du kan finne arealeffektive løsninger, og det kan du også se mer om i tipsheftet. Og alt dette siste med å transformere, åpne og lukke fasaden, det er jo da i sum også vil bidra til dagslys. Og det siste jeg ikke har snakket så mye om, er dette med skjermen
som vi da bevarer ved, altså det er mye av identitet som ligger i bygg. En gammel teglkonstruksjon har en helt annet uttrykk enn en ny. Så det er noe med hva er bybildet, hva slags type uttrykk har det bygget du har i det større bildet for byen, som også har en egenverdi. Kanskje ikke, som ikke alene kan regnes hjem i kroner og øre. Harald Nikolaisen har sagt flere ganger at det mest miljøvennlige vi kan gjøre er å utnytte arealene vi har best mulig, uten å bygge nytt, og heller bygge om eller bygge til. Og det er, slutter vi oss 160% til. Dette er den mest lavtegnede frukten vi kan gjøre hvis vi ønsker, når vi ønsker å ta vare på miljøet, vi ønsker å kutte utslipp. Da må vi begynne med å ta vare på de byggene vi har. Så tenk deg om før du river. Det koster å rive og bygge nytt, og koster mer altså i flere aspekter enn bare kroner og øre, for det koster i utslipp, og det koster kanskje også kulturelt og sosialt. Utnytt det potensialet som er i eksisterende eiendomsmasse. Men det så betyr også bli god på vedlikehold. Det er ikke alltid vi trenger en total rehabilitering. Tar vi vare på det vi har, sliper eller gammelt linoleumdekke for eksempel, så kan det vare mye lenger. Men det spør selvfølgelig hvor i bygget du er. Å rive er ikke forenlig med mål om å kutte utslipp. Og det er det jeg har hovedsak gått igjennom nå. Så takk for at du tar vare på og bidrar til lavere utslipp gjennom å satse på rehabilitering og ombruk. Tusen takk skal du ha, Anne. Jeg har et par spørsmål til deg også, men det som var interessant er jo det du sa om at man, det er liksom ikke enten eller, at i noen tilfeller så kan man for eksempel ta vare på skallet og grunnen og fundamenteringen og så bygge noe oppå der, og at man ja, rett og slett kan få til en mix. Men hvis du ser for deg at man er kommunepolitiker da, så er det jo litt sånn at det er veldig moro å trå til med noe helt nytt og flott i en kommune. Det er spennende når det legges flotte planer på bordet om hvor fint dette nybygget skal bli og så videre. Så man kan jo skjønne at folk synes at det er morsomt, men kan man også gjøre det like artig og flott å ta vare på det gamle? Du var litt inne på det. Ja, absolutt. Og du kan også få spenstige forbildeprosjekter, altså sånn som dette KRP-bygget i Trondheim, som er helt unikt, veldig spennende. Men også Powerhouse ute på Kjørbo, ikke sant? Som vi da har vist til som et stjerneeksempel nå i, da var vi ferdig, ja, det er jo mange år, 8-10 år, ikke sant? Og det står fortsatt. Og Lysaker Park er et annet stjerneeksempel, hvor du har forbildeprosjekter, det som er en rehabilitering. Så det er kanskje et godt råd til formannskap i enkelte kommuner, da, og så rett og slett ta seg en dag med befaring til noen av de forbildebygningene som du snakker om her, og snakke med de som har satt de opp før man bestemmer seg. Absolutt, det ville jeg gjort. Så var det dette med småhus som det har kommet inn et spørsmål om. Kan du si noe om småhus i forhold til rehabilitering kontra riving? Mange kommuner er jo små i Norge, og alle bygningene de har er ikke veldig store bestandig, så ja, det er også veldig relevant. Ja, i rapporten så viser vi til en studie gjennomført av Asplan Viak for Riksantikvaren, hvor de har faktisk gjort på småhusbebyggelse, og som også viser til at det er fordelaktig i et klimaperspektiv å rehabilitere fremfor å rive og bygge nytt, fordi du nettopp sparer på materialer. Så regnestykket ser helt likt ut, men det er det, eller kanskje ikke helt likt, men det er fortsatt verdt å utforske om kvaliteten på det som, i hvert fall på grunn å bære konstruksjon, er godt nok til å rehabilitere. Det internasjonale energibyrået de la forrige uke fram en rapport som forteller hvordan man skal komme til netto null utslipp i 2050. Og det som kanskje sjokkerte mest her i Norge, det var jo dette med at man slo fast at man faktisk ikke trenger å lete etter mer olje, kull og gass enn det man har funnet. Men den rapporten den sier også veldig mye om hvordan man må kutte i det små, både i hjem og i bygg og i kommunesektor og så videre, at det må kuttes i det daglige livet. Og der kommer jo dette med bygg inn også. Så man kan tenke at det kanskje er lite, men alle måneder drar jo selv i hver kommune egentlig. Ja, det gjør det. Og selv, altså, man kan starte med etterisolering. Ikke sant? Selv om jeg nå primært har snakket om byggfasen, så har vi jo også mye å spare på bygg i drift.
Og EU har jo nå et gigaprosjekt, altså Renovation Wave, som de har satt i gang med mange milliarder euro, som man skal pøses ut nå primært på å oppgradere offentlige bygg. Og dette er jo nettopp en satsing fordi man må redusere utslipp fra driftfase for bygg. Så her reduserer utslipp og for folk i arbeid også? Det er det også, ja. Og det er jo det andre, er at med å rehabilitere lokalt, så kan vi få mer folk i arbeid lokalt, og vi kan også, ombruk er en måte å bringe arbeidskraften hjem. Og skal vi demontere bygg, så koster det, noen tall sier, 7 ganger mer arbeid på å demontere fremfor å rive et bygg. Fordi du må jo plukke i stedet for å... Det skal neste innleder komme litt tilbake til, men det var et spørsmål som kom helt i starten her. Det er fra Svein Flåte, og der står det Miljødirektoratets nylige metodenotat. Klimagassregnskap for kommuner og fylker, det anbefaler at bare de direkte utslippene som skjer i kommunene, skal inkluderes, og at ingen av de indirekte og ofte store utslippene fra produksjonen av transport av betong, stål og glass og bygningstein, at det ikke skal medregnes. Og kan det da øke risikoen for at ressurskrevende nybygg blir utilbørlig favorisert i kommunestyrene? Fordi at man regner jo ikke med de utslippene som skjer i de landene der stålet og betongen kanskje blir lagd. Ja, altså det var det jeg snakket om innledningsvis med de direkte utslippene som er fra byggeplassarbeider og i driftfase. Dette er jo en regneøvelse primært. Jeg tror det er svært viktig å holde fokus på hva er livsløpsperspektivet for bygg. Fordi det er ikke sånn at vi, og det er jo nettopp der, altså gjenbruker vi, så å sette seg på ombruk, så kan vi spare utslipp i dag. Og det er jo egentlig, så jeg synes ikke det tar ikke bort behovet for å tenke rehabilitering i det hele tatt. Det kanskje aktualiserer det enda mer, selv om, men det er jo dette scope 1, 2 og 3 da, som de sier fokuserer på scope 1, for det er det du kan gjøre noe med. Så da blir det jo interessant etter hvert hvis man begynner å regne mer på, eller ha mer fokus på de utslippene som kommer i de landene man kjøper materialene i. Men det er en annen skål, den kan vi ta, snakke mer om en annen gang. Det kan vi. Så er det noen som lurer på om de finner dette heftet og de tipsene som du kommer her på nettsiden deres, og det gjør man jo, og kan lastes ned der, ja. Så ikke jeg husker feil. Det gjør det. Så da er det egentlig bare å si hjertelig tusen takk til deg, Anne Solgaard, for at du satte gode ideer i hodet på oss og understøttet av tall. Så til dere som er påmeldt her fra kommunene og kommunestyrene, ta kontakt ved å sjekke ut hva som står på både vår nettside og på Grønnbygg Allians, og trekk det inn i kommunestyrene og i det arbeidet i administrasjonen. Så takk skal du ha. Vi går bare videre, Anne. Du blir med oss i tilfelle det dukker opp spørsmål til deg etter hvert. Vi skal over til dette med at renovere bygg, som vi har sagt, kan spare klimagassutslipp, og avfallsmengden kan da reduseres. Men noen ganger så må man ta bort materialer og erstatte de med nye, og noen ganger må man rive. Men hvordan kan man da bruke avfallet, både etter rehabilitering og riving, sånn at færrest mulig ressurser går tapt, og minst mulig CO2 slippes ut? Det skal Erik Åsmundsen snakke om. Han er styreleder i Norsk Gjenvinning, og jeg hørte deg en gang, Åsmundsen, da du var sjef i daglig leder i Norsk Gjenvinning, og jeg tror alle oss som hørte det foredraget den gangen, nesten fikk sjokk av å se hvor mye avfall byggsektoren genererer i Norge i dag. Så vær så god, ordet er ditt. Ja, tusen takk, Anne. Jeg satt som konsernsjef i Norsk Gjenvinning i nesten 10 år, frem til på 3 uker siden, og har nå gått over en ny rolle som partner i Verdane, og det er fordi at jeg ser at det er så mange prosjekter som er bærekraftige, og som bruker teknologi, men som trenger en partner med kompetanse, og en partner som kan tilføre kapital, slik at vi kan gjøre dette stort, så det er... Det er min nye rolle, ved siden at jeg da også er styreleder i Norsk Gjenvinning PT. Litt sånn kjapt om Norsk Gjenvinning, for de av dere som ikke kjenner selskapet. Altså, Norsk Gjenvinning er Norges desidert ledende gjenvinningsselskap. Vi er vel en 3-4 ganger større enn noen konkurrent, med 5,6 milliarder i omsetning. 1800 mennesker som samler inn 25% av alt avfallet. Men kanskje det som er viktigere, da, det er at vi gjenvinner 95%. Nå inkluderer det tallet det som gjenvinnes til energi, altså i fjernvarmeanleggene,
så kanskje enda mer interessant at vi lager nye produkter, altså vi lager nye materialer av 56% av alt vi samler inn. Og så kan man jo lure på hvorfor ikke alt, og det jo blant annet også fordi at vi tar ut mye farlige materialer som selvfølgelig ikke skal inn i kretsløpet igjen. Men vi jobber hele tiden på å øke dette tallet, og således altså, jobber jo hele selskapet beinhardt med å løse to store miljøproblemer. Det ene at verden flyter over avfall. Vi har jo ikke det problemet i Norge, i hvert fall ikke i så stor grad, men vi har det samme problemet med alle andre steder, at vi har ikke noen ressurser. Og det vil altså si, hvis du bare tar din en vanlig iPhone, så har vel den kanskje 20 forskjellige former for metaller i seg. Og mange av disse metallene, de kommer ikke til å være der om 10 år og 20 år og så videre. Så vi er nødt til å gå over i en sirkulær bruk av ressursene, og ikke et bruk- og kastsamfunn. Når jeg fokuserer så fælt på materialer, så det jo fordi at jeg opplever at den offentlige debatten har veldig fokus på utslippene, blant annet fra biler og så videre. Materialene står for 45% av de totale globale utslippene. Og det ene skal selvfølgelig ikke utkonkurrere det andre, men det utrolig viktig at vi begynner å snakke om at vi nødt til å gjenbruke og gjenvinne materialene bedre og bedre, for ellers kommer vi aldri i mål med klimamålene våre. Det sirkulær økonomi i praksis. Litt sånn kjapt om bygg og anlegg. Nå var jo Anne litt inne på det, men bygg og anlegg Norges største fastlandsbransje. Det bare olje og gass som større enn bygg og anlegg i Norge. Det kjent som 40% bransjen internasjonalt, på grunn av at det står på 40% av energibruken, 40% av CO2-fotavtrykket og 40% av avfallet. Når dere ser nederst i hjørnet på denne sliden her, så ser dere at tallene lavere. Det norske tall, og det fordi vi flinkere enn man generelt i verden da, på å håndtere materialene blant annet. Men det står fremdeles på 40% av energien, men 15% av CO2-fotavtrykket og 25% av avfallet. Det betyr jo at 25% av verdens ressurser brukes i bygg og anlegg, og hvis man veldig opptatt, og det jo de fleste av oss, på hvordan vi skal håndtere oljeindustrien, det utrolig viktig, men altså bygg og anlegg står for omtrent samme utslippene som oljeindustrien. Og jeg vet, hørte du spurte om i innledningen, Anne, hvor mye vi kan redusere fotavtrykket hvis vi rehabilitere byggene i stedet for å rive det. Ja, altså det i størrelseorden 70%, så det ganske massivt. Hvis vi ser på den rundingen som jeg har på høyre siden her, det ekte tall, og det fra Norges største byggeprosjekt i Bispevika, hvor vi har kildesortert 100% i over 3 år. Og det et helt annet tema hvordan vi klarte det, men vi har faktisk da klart på en utrolig trang byggeplass, som inneklemt mellom motorvei og hav, og kildesortere 100% over så lang tid. Det betyr at vi har erfaringsdata nå på nøyaktig hva det som kommer ut av en sånn stor byggeplass. Den oransje delen, det representerer den, og, altså gitt at du kildesorterer alt, hvor mye blir brukt om igjen. Og som du ser her, 18% utgangspunktet, hvorav det største delen, det jern og stål. Så det en viktig ting å si her, at ja, vi gjenvinner stålet. Vi tar det til Celsa, og vi lager armeringsjern, men hver gang vi gjør det, så tar vi med oss litt andre metaller, som har annet smeltepunkt, og som gjør at stålkvaliteten forringes. Altså i praksis, så downcycler vi stålet hver gang vi gjenvinner det. Det holder selvfølgelig ikke. Vi nødt til å se på hvordan vi kan få brukt stålmaterialene om og om igjen. Disse bjelkene dere ser her, de tok vi ut av regjeringskvartalet og leverte til Kristian Augustsgate, som Anne akkurat fortalte om, hvor vi var en av de store leverandørene av byggematerialer til det prosjektet i regi av Entra. Glass. Da tenker vi på vindusrutene rundt dere. For 5 år siden så laget vi et samarbeid med Glava, hvor vi da samler alt glasset som vi klarer å samle inn i hele landet, i Fredrikstad, hvor vi lager et glassråstoff som går rett inn i Glava-produksjonen i Askim. Og i dag har dette blitt et veldig, veldig stort prosjekt, og vi tar vel noe sånt som 50-60% av alt norsk glass, og vi forsyner Glava med 50% av det glasset de trenger, i stedet for at de da skal kjøpe dette glassråstoffet i Europa og frakte det lastebil til Norge. Et praktisk eksempel på hvordan vi klarer da å lage en resirkulert råvare som da
fortrenger den primære varen som blir tilført til landet. Men vi ser det ikke så forferdelig mye glass i et nybygg, så det hjalp oss ikke mer enn 1%. Her var vårt største problem, fordi da vi startet prosjektet for 3 år siden i Bispevika, så hadde vi ingen alternativ for gips. All gips gikk på dynga, på tross av at det en evig gjenvinnbar ressurs. Konsekvensen av det var at vi søkte land og strand rundt, og til slutt så fant vi en teknologi i Kanada som gjorde at vi kunne rense gipsen sånn at den kan gå tilbake i gipsplateproduksjon. Og bildet her er fra gipsfabrikken vår, som vi satte opp for 2 år siden i Holmestrand, og hvor vi nå resirkulerer halvparten av all avfallsgips i Norge, og bringer den tilbake inn i produksjonen til blant annet Nordgips og Deep Rock. Og dette en stor fraksjon. Her snakker vi om 29% fra denne byggeplassen, men som du ser nå jo altså oppe i 48% av det som tatt ut som avfall på byggeplassen, blir nå brukt om igjen til, som nye råvarer i produksjon. Så kommer en ny stor fraksjon, det altså trevirke. Der har det skjedd mye i løpet av de siste årene. Det enkle løsningen har vært å lage småplater. Det har vi gjort både innlands og utenlands. Men det kanskje enda mer spennende nå at vi ser på en renseteknologi som gjør at vi klarer å få dette rent nok til at vi kan begynne å lage møbler. Og da jo fabrikanter slik som IKEA veldig interessert, også andre, til å lage møbler som faktisk kan få en konsumentpremie fordi de laget av resirkulert råvare. Og se nå er tallet 90% av avfallet brukes nå om igjen. Betong, det har vært et stort problem. Det ikke forferdelig mye betong i bygging, altså i bygg, men det veldig mye betong i riving. Så når vi nå står 3% på den grafen her, så det fordi at vi her snakker vi om et byggeprosjekt. Hadde dette vært et riveprosjekt, så hadde det vært den største avfallsversjonen. Her har vi problemstillinger rundt krom 6 og andre ting som tilført betongen ved bruk, så vi nødt til å finne ut hvordan vi skal gjøre det på en forsvarlig måte. Men der har vi kjørt piloter nå i nesten 3 år, og mener vi nå har en god løsning som vi både bruker da til å ha som tilslag til ny betong, eller at vi bruker det som filmmasser. Og til slutt, tile, en kjempefin avfallsversjon. Det vi har gjort her at vi laget et sorteringsanlegg, hvor vi tar ut den teilsteinen som fremdeles fin, den gjenbruker vi helt, rett inn i nye byggeprosjekter. Og den teilsteinen som dårlig, som dere ser på bildet her, den bruker vi for å lage sedummosetak. Og da bruker vi det som underlaget for denne sedummosen, i stedet for lavastein, som sendes inn på skip fra Island. Og som dere ser, nå vi altså oppe i 95%. Jeg har mange flere eksempler på dette, men jeg tar ikke mer her nå på grunn av tiden. Men som dere ser, altså hvis ved å kildesortere skikkelig, anvende teknologi i midten, så finnes det et marked for å gjenbruke, og, altså både ombruke og gjenvinne materialene. Et siste poeng. Norsk gjenvinning tror folk driver med kun gjenvinning, men vi faktisk i løpet av 1,5 år blitt Norges største riveentreprenør. Så vi vel like store nå som AFD kom og Veidekke til sammen på riving. Og det gjør vi under de 4 navnene som dere ser under her, R3, Østriv, Nordprodukter og Saneringsteknikk. Og så kan man jo spørre, liksom, hvorfor driver norsk gjenvinning med riving? Det jo litt sånn utradisjonelt. Jo, det fordi vi ønsker å få tilgang til materialene. Og det betyr jo at vi ikke kan da rive ved å på en måte slå alt ned i bakken og så prøve å dra de fra hverandre. Det vi ønsker å gjøre å få komme inn i rivingsbransjen, og det har vi gjort i og med at vi har blitt de største, ved å ikke rive så mye som mulig. Og det vi, som dette har medført jo da at vi har da blitt en partner på alt fra gjenvinning, gjenbruk og rehabilitering av bygg. Og det vil jo si at norsk gjenvinning nå inne på byggeprosjekter før de skjer, eller riveprosjekter før de skjer. For eksempel da NRK-bygget på Majorstua, der har vi vært inne før arkitektene kommer på plassen, gått gjennom hele bygningsmassen for å se hva det som farlig og som må håndteres, gått gjennom for å se hva det som verdifullt og må ivaretas, og gått gjennom hele på en måte, anleggsplassen for å se hvordan vi kan lage et system for å ta vare på ressurser på deler av tomten, som da tilføres nybygg på andre deler av tomten.
To poenger helt på slutten som jeg ønsker eller håper at dere husker. Det ene er at på høyre siden her så ser dere avfallspyramiden, og det tradisjonelt sett så har jo vi på en måte prøvd å løse disse problemstillingene ved å hoppe ett steg opp i denne pyramiden. Det bedre energivinne enn å holde på deponi, det bedre materialevinne enn energivinne, og så videre. Måten vi tenker på nå, det at alle prosjekter starter på toppen. Og det vil altså si at ved hvert prosjekt vi går inn i, så ser vi først på, kan vi unngå å lage avfall i det hele tatt? Deretter så ser vi på, kan vi gjenbruke eller ombruke i stedet for å gjenvinne, og så videre og så videre. Hvis vi klarer å få den tankegangen inn, ikke bare i næringslivet, da, men i alle de som bestiller våre tjenester, så tror jeg vi kan komme ekstremt langt. Og jeg synes Ferd var et veldig godt eksempel på et selskap som ønsket å tenke på denne måten, og som ønsket å tenke slik helt fra starten av. Det andre poenget er på venstresiden, det at jeg tror vi maktesløse hvis vi ikke evner å samarbeide for å nå målene. Inn i bygg og anlegg så det min klare oppfatning at vi har fremoverlente aktører på gjenvinningssiden, ja, på materialproduksjonssiden, altså Nordgips eller de andre, på entreprenørsiden definitivt, altså Vedal, AF, Bakke og så videre. Men det som setter premissene for bygg og anlegg, det de som bestiller bygg- og anleggsprosjektene, altså eiendomsutviklerne. Det aller viktigste vi har fått til her, det jo at vi fikk OBOS og Entra til å være kravstillere til resten av verdikjeden, og deretter at Statsbygg har kastet seg på og sette krav til hvor mye resirkulert råvare som skal brukes. Hadde vi ikke fått til det, så hadde det vært veldig vanskelig å få gjort alle disse store endringene på så kort tid. Hvis dere ikke husker noe av det der, så håper jeg i hvert fall at dere husker dette. Det finnes ikke noe som heter søppel mer. Alt ressurser, og alt skal brukes om igjen. Tusen takk skal du ha, Erik Åsmundsen. Det var en veldig fin slutt du hadde der. Men jeg har et par spørsmål til deg, og det gjelder dette som du snakket om å stille krav til resten av verdikjeden. Og det jo sånn at kommunene har betydelig innkjøpsmakt. Så hvilket råd du snakker om at man skal stille krav, men hvordan skal man gå frem, og hvor hardt kan man stå på kravene når det gjelder for eksempel det å bruke resirkulert materiale? Altså, jeg tror hvis vi snakker om myndigheter, enten om de kommunale eller om de er statlige, så har man en enorm muskel i innkjøpet sitt. Altså det setter premissene for markedet. For å være litt pessimistisk vil jeg jo si at i dag så de offentlige innkjøpene noe av de dårligere. Altså det gjelder ikke alle, for det finnes noen fremoverlente, men når vi ser på hva slags type krav som settes i offentlig innkjøp, så de ofte de mest miljøuvennlige. Og det jo et paradoks i og med at man har så mye muskler, ikke sant? Hvis du tenker helt konkret, hva skal man spørre? Vi har jo laget en veileder for dette, og vi tar det fram, jeg tok ikke med det her i dag, men for eksempel da på resirkulert gips, hvorfor skal vi ikke kreve 25% resirkulert gips i alle gipsplater som brukes i alle bygg vi bygger. Altså det helt gjennomførbart i dag. I neste år kan du kreve 35. Året etter kan du kreve 50. Statsbygg kom på banen og lurte på om de ikke kunne kreve 70. Og da har de gått i dialog med oss i Norsk Gjenvinning for å prøve å finne ut hva det vi kan kreve på betong, på trevirke osv. Så har vi hjulpet dem med hva det som realistisk i dag, hva det som realistisk i morgen. Utrolig viktig at man ikke bare bruker, for det første må man bruke muskler man har, så det håper jeg at alle som lytter på i dag tar med seg. Men det andre at man bruker den til å kreve resirkulerte materialer. Det som skjer da, det at du skaper et marked for de materialene, og ergo så skaper du et marked for å ombruke og gjenvinne. Så hvis du da sitter i et kommunestyre, eller et formannskap, eller du jobber i administrasjon i en kommune, eller også en lokal næringsutvikler, så kan man se for seg at man da kan gjøre det ekstra vennlig ved å rehabilitere, og det man da må erstatte, der kan man bestille resirkulert materiale, simpelthen. Og sånn får man utslippene da til å gå ned. Ikke sant? Og det som du var inne på i sted, altså, Lendager har hjulpet Mustad til å finne ut hva som smart for dette enormt store området hvor det skal bo 250 000 mennesker. Ikke sant? Vi har hjulpet Ferd. Det finnes mange eksempler på selskaper som flinke til å se hva det som vi egentlig har her av bygningsmasse, hva det som farlig. Det må vi ha. Altså, vi kan ikke resirkulere asbest, ikke sant? Så det vi nødt til å håndtere. Hva det som verdifullt? Og det akkurat den kompetansen du trenger hvis du sitter lokalt.
Så da kan man jo enten dra ut og se på bygg slik som du sa i sted, Anne, eller så kan man jo søke råd hos veldig mange av oss som etter hvert har veldig mye erfaring på det. Det viktige er at du forstår at du har denne makten. Det kom også et spørsmål som er ganske viktig inn her nå, og det gjelder det at en del av det som er blitt sagt her i dag, det dreier seg kanskje mest om arkitekt og designfasen og så videre. Noen skal jo gjøre denne jobben, og spørsmålet er, kan man nok, altså lærer de som da skal jobbe i byggsektoren nok om dette med å resirkulere, bruke om igjen, kutte utslipp og gjøre det mest mulig utslippsvennlig, tenker du? Altså, jeg tror vi alle er på en reise, ikke sant? Og noen er mer fremoverlent enn andre. Men jeg tror næringslivet generelt sett skjønner verdien av dette, og har også forstått at det å være først på dette, det å være best på dette, det er et konkurransefortrinn, og det skal vi bruke for å faktisk vinne konkurransen mot de andre. Så jeg tror at det, altså en ting er at jeg tror det er veldig mange som kan veldig mye om dette allerede i dag, og om to år så er det veldig mange flere som kan veldig mye om dette. Så det jeg har vært litt opptatt av er at sånne aktører som oss må komme inn før arkitektene, fordi vi setter så utrolig viktige premisser for hva det er du faktisk kan gjøre, gitt hva slags type materialer du faktisk besitter i bygningskroppen som du da enten skal ombruke eller rehabilitere eller rive. Så det var en god oppfordring til alle dere som sitter i kommunen og har noe på trappene som enten skal rehabiliteres eller nybygges. Takk skal du ha, Erik. Du får bare bli med oss i tilfelle skulle dukke opp flere spørsmål her nå. Så er det jo sånn at Kommunalbanken og Klimastiftelsen har dette webinaret sammen, og vi skal komme inn litt på slutten på dette med om rehabiliterte bygg også, eller rehabilitering av bygg, og hvilke lånevilkår som knytter seg til det fra statens side da. Så er det sånn at jeg leste en Facebook-melding forleden der det stod endelig. I kveld er jeg en veldig glad FAU-leder for Nesoddtangen skole. Kommunestyret har nettopp vedtatt at skolen vår skal totalrehabiliteres og utvides med en ny fløy. En nødvendig og bærekraftig løsning. Takk til alle politikerne i kommunen. Og det skrev du på Facebook for en drøy uke siden, Anne-Karin Sæther. Mange kjenner jo deg som forfatteren av boka «De beste intensjoner. Oljelandet i klimakampen». Og på fritida så er du da leder av FAU på Nesoddtangen skole, og vi har invitert deg her i dag for å høre om hvordan man går frem i praksis som foreldre eller pressgruppe, om man ønsker rehabilitering framfor riving. For en sånn seier kommer jo ikke av seg selv. Hva er din historie her? Ja, det har vært en lang og litt komplisert prosess, egentlig. Jeg tror jeg må forklare litt for å gi litt bakgrunn. Det har vært ulike løp som har gått i hverandre, så vi har brukt mye tid på bare å få oversikt. For det første så har det vært en stedsutvikling eller sentrumsutbygging på Tangen, som da er kommunesenteret på Nesodden. Og det har vært en skolestruktursak. Vi har en ungdomsskole som nærmeste nabo deler gymbygg med de. Og det har vært snakk om at den skulle utvides for å romme elevene fra en annen ungdomsskole som da kunne legges ned. Og så har vi hatt en skolebyggsak i kommunen, der ulike skoler har forfalt og har hatt store behov. Og for vår skole, Nesoddtangen, så har vi også hatt et stort kapasitetsbehov, for kapasiteten har vært sprengt. Nå fra høsten er det rundt 650 elever. Og det er rundt 100 mer enn det egentlig er plass til der. På det bildet her så ser dere skolen vår ligge som en slags hestesko inn mot skogen der. For dere som ikke er kjent på Nesodden, så ser vi da over til Oslo på andre siden der. Og det bildet her, det er fra 1965, da skolen var helt ny. Nå ser det veldig annerledes ut foran skolen der, med mange. Ja, noen av de gamle byggene der er revet, og det er en ny skole, nytt kjøpesenter, nytt bibliotek og kommunesenter og så videre. Så ting er veldig annerledes. Sånn ser skolen ut nå i dag, ganske lik. Og her ser dere også det gymbygget som vi deler med ungdomsskolen. Det er det svarte taket på siden ned til venstre der. Og bak skolen så ser dere at det er veldig mye skog. Vi kaller det røtterskogen fordi det er mye furutrær og bakken er litt slitt, så man ser røttene. Og det er et veldig populært
område for både barna og for voksne i området. Det brukes veldig, veldig mye. Jeg tenkte å kommentere kort på den gymsalen, fordi av og til må man rive, som man har vært innom her tidligere, og når det gjelder den gymsalen så har tilstandsrapporten for skolen slått fast at det er ikke så veldig mye av verdi å hente i den. Nå har den vært stengt i lengre tid på grunn av lekkasje. Dusjene er så ekle at elevene ikke dusjer, og alle har støttet opp under at det er greit å rive den. Det er også mulig å bruke arealet der på en bedre måte enn i dag. Så det skal bygges en ny flerbrukshall litt nærmere ungdomsskolen. Men så da, har det vært oppe ulike alternativer for selve skolebygget. Et alternativ var jo å bare rive det og bygge opp et nytt skolebygg på samme sted. Et annet alternativ som var oppe var å bare kjøre vedlikehold og litt lettere rehabilitering. Eller skulle man kjøre en større rehabilitering og få et tilbygg sånn at vi fikk løst kapasitetsproblemene. I så fall så skulle det gjøres sånn at skolen skulle framstå som ny. Så det var jo da det alternativet vi har jobbet for. Men et siste alternativ som har vært oppe har vært å bygge en ny skole i Røtterskogen, bak dagens skole. Og det er det kommunen har gått inn for, eller kommuneadministrasjonen. De ønsket seg en ny skole og viste blant annet til at det ville gi mer fleksibilitet. En annen fordel ved å bygge i Røtterskogen bak der var naturligvis at da kunne man selge den attraktive tomta som vår skole står på i dag, og kommunen vår trenger sårt penger. Men ja, så var det for så vidt også snakk om at hvis skolen vår ble bygd i skogen der, så kunne man bruke dagens bygg til boliger, transformere til boligområder og slippe å rive, men da ville vi jo da få et boligområde mellom selve skolen og gymbygget, og det var jo uansett sånn at det ikke var nok uteareal til elevene til at en sånn løsning kunne gjennomføres, men det har det vært mange som har ønsket inntil nylig. Jeg må vise et bilde som er innefra. Som dere ser så har det vært veldig trangt, og vi mangler lagerplass og grupperom og kontorplass og alt mulig. Så vi ser veldig frem til å få en ny og bedre skole nå. Her ser du hvordan det blir på et kart. Det som var en hestesko er nå mer av en firkant. Og vi får et nytt flerbruksbygg litt lenger unna. Og det skal nå være sånn at vi stenger for biltrafikk inn i skolegården. Tidligere så har det vært parkert biler der på ettermiddagen. Nå er det åpnes mer opp, og det er mulig å gå rett ut til Røtterskogen gjennom skolegården. Og så får vi da en ny fløy for å dekke de ekstra behovene vi har, og der kan vi ha verksteder og masse annet fint som også kan brukes på kveldstid av andre aktører i kommunen. Her er et bilde av hvordan den kan se ut. Vi har jo nemlig hatt et veldig fint skisseprosjekt for rehabilitering som ble gjennomført av kommunen, og da fikk vi eksempler på hvordan det kunne se ut, og der har det vært god brukermedvirkning. Her er et klasserombilde som viser at vi kom for å åpne vinduer, sånn som Anne viste på den andre skolen også. Og til sist, et eksempel på hvordan fasaden kan bli på det rehabiliterte bygget. Vi synes det ser veldig fint ut. Det som er helt åpenbart her, Erne-Karin Sæther, det er jo det at det må ha vært lagt ned vanvittig mye arbeid fra foreldrene sin side for å få dette til. Ja, vi visste ikke helt hva vi gikk inn på, det må jeg innrømme. Men, ja, for det er jo aldri rett frem sånne ting. Det er ikke bare ett hensyn å ta, nytt eller gammelt, men det er flere ting som da skal inn, som for eksempel at man trenger utvidelse, at man trenger nye haller og så videre. Og tomtespørsmål, penger og bolig. Det er komplisert. Ja, men vi etablerte en arbeidsgruppe etter hvert, sånn at vi var flere.
å dele jobben på, og det vil jeg anbefale andre også. Da har man gjerne ulik kompetanse, og det er jo en fordel. Men det første jeg må si er at vi satt ikke og ventet på å bli spurt i denne saken, satt ikke og ventet på at det skulle være noen høring av noe slag. Så vi ba foreldrene om innspill, hadde en slags høring blant foreldrene for da to eller halvannet år siden, for å høre hva foreldrene var opptatt når alle disse ulike spørsmålene var på bordet. Og da fikk vi noen klare meldinger. De ville absolutt ikke ha bygging i skogen vår, og det var en klokkeklar oppslutning rundt rehabilitering. Det var nesten litt overraskende hvor mange som sendte innspill og ønsket rehabilitering. Og det ga jo oss et mandat til å jobbe med saken politisk, så vi satte i gang med å snakke med absolutt alle politikerne, eller alle partiene da, fra, på Nesodden. Og vi snakket med de ulike teamene som jobbet både med sentrumsutvikling og med skisseprosjektet vårt. Og så har vi skrevet noen avisinnlegg og sånn, men det viktigste det har vært å snakke med kommunens folk og politikerne. Og de politikerne har jo hatt litt ulikt utgangspunkt. Noen har vært veldig for rehabilitering i utgangspunktet, mens andre har vært veldig for nybygg av litt ulike grunner. Og noen har vært usikre. Men alle har vært lyttende, og det er jo sånn at nesten alle er jo fritidspolitikere, så de kan jo ikke være eksperter på bygg. Så det å ha noen i FAU som faktisk var eksperter på den saken her, det var også viktig for oss. Vi hadde jo nestleder Kristin Braut, som er byplanlegger og arkitekt i vår arbeidsgruppe, og det var en kjempefordel, for hun hadde allerede kunnskap og drive på det området. Så, ja, da blir det gøy, ja. Annika, å følge med på dette prosjektet videre, for bygget er jo ikke klart enda, og det er mye å lære sikkert av den prosessen både dere har vært igjennom og den selve byggeprosessen. Nå til slutt så skal vi ha inn Kia Kriens Håvi, som er fagansvarlig for grønne lån i kommunalbanken. Nå ser jeg det ikke på skjermen her, men jeg regner med at du dukker opp. Der er du, vet du. Det var fint. Du jobber jo da i kommunalbanken, som er statens egen bank, og som da låner ut penger til kommunene når de skal bygge nytt og rehabilitere og så videre. Og da har vi hørt at Anne-Karin har fortalt om Nesoddtangen skole, og kommunalbanken gir jo litt rimeligere lån, så vidt jeg skjønner, til grønne prosjekter. Hvordan vurderer dere rehabilitering som et grønt prosjekt? Rehabilitering vil jeg si absolutt er grønt. Det er egentlig noe vi ønsker oss flere søknader til. Vi får jo en del søknader fra kommunene om grønt lån til nybygg. Men vi blir ekstra glade når det kommer søknad om rehabilitering. Så det er litt ulike innganger for å få grønt lån til rehabilitering. Du kan enten forbedre energibehovet, eller bygge klimavennlige materialer, eller du kan sertifisere bygget også. Så opprettet vi faktisk et helt nytt kriterie i fjor. Vi ser det at flere kommuner de ønsker å rehabilitere, men de trenger å utvide kapasiteten, så de trenger et tilbygg da, eller et nybygg i tillegg. Så det er også mulig med en kombinasjon da. Det var vel det vi så her på Nesoddtangen faktisk, at de både kombinerte det med å bevare med og bygge nytt. Mm-hmm. Så, men det jeg lurer på da, er det komplisert å sende inn det dere trenger for å vurdere om man skal få rimeligere lånebetingelser da, fordi at prosjektet er grønt. Er det mye ekstra arbeid? Ja, ikke sant? Grønt lån, da får man jo litt lavere rente. Så da krever det jo litt ekstra. Men vi gjør det så enkelt som mulig. Det man egentlig må gjøre er å fylle ut et søknadsskjema, og så må du legge ved noe dokumentasjon. For eksempel for Nesoddtangen-prosjektet da, så vil vi bedt om et energinotat. Og det er jo noe som mest sannsynlig finnes i prosjektet fra før. Så det høres jo alltid litt heftig ut når en bank ber deg om å dokumentere noe, men vi spør bare om ting som finnes fra før og prøver å gjøre dette så enkelt som mulig. Så det er ikke sånn at man må sette seg ned og bruke veldig mye konsulenttimer for å levere ekstra dokumentasjon til dere knyttet til grønne lån for rehabilitering? Nei, absolutt ikke. Det er ikke vår intensjon. Men det er viktig å vise at prosjektet har en miljøeffekt. Og det prøver vi å være transparent på i forkant. Da.
hva vi kommer til å spørre om. Kommunalbanken er jo en gammel bank. Hvordan opplever dere at interessen for det grønne er nå i forhold til før? Og det er absolutt økende. Vi har jo et mål om at alle kommuner skal ha et grønt lån. Klima og miljø er noe som egentlig står sterkt i alle kommuner, og som alle vil jobbe med. Og så er det jo selvfølgelig en utfordring med ressurser, og det stiller seg litt ulikt. Men vi ser at interessen absolutt er der, og det er flere som tar kontakt med oss for å spørre om hvordan kan de planlegge nye investeringer, slik at de kan kvalifisere til grønt lån, og da få billigere finansiering. Vi må sette strek der. Tusen takk skal du ha, Kia, og tusen takk til Erik og Anne og Anne-Karin som har innledet om hvordan man kan bevare framfor å rive, hvordan det slår ut rent økonomisk, og hvordan man kan kutte utslipp på denne måten, som jo er noe alle kommuner må gjøre de neste årene. Så vi sender ut opptaket etter denne sendingen nå, og presentasjonene som er holdt, så da kan dere dele så godt dere kan, og gjerne kose dere med dette i kommunestyrene, i administrasjonen og i næringslivet rundt om i hele landet vårt. Så da sier jeg bare ha en god dag alle sammen denne fine dagen i mai.